Hallo alle sammen, i morgen en veldig stor dag, en ganske spennende dag. Jeg må legge meg. Jeg ikke noen morgenperson. Dette blir en liten behind the scenes vlogg fra da jeg og venninna mi fra folkehøyskolen dro til studio for å spille inn en låt. Ok, Will, lær meg å synge. Her informasjon fra vi.no. Etter jeg faktisk klarte å stå klokka 7, spise rundstykke og selvfølgelig eplejus, så var jeg klar til å møte hun og ta bybanen til studioet. Hei. Hei. Dette her Alesia. Er du klar? Ja! Og det hun jeg har skrevet sangen med, og vi skulle egentlig ha spilt den inn for sånn kjempelenge siden, men på grunn av korona så fikk vi ikke gjort det, så vi begge veldig, veldig spent på hvordan det her blir. Og vi gleder oss selvfølgelig veldig. Han dere ser her, det eieren av studioet som vi spiller inn låta vår i, og han heter Iver Sandøy. Han var en utrolig hyggelig type, og veldig, veldig flink musikkprodusent og trommis. Han spiller i flere band, som for eksempel Emmerhoff og Enslaved, så det var utrolig gøy å bli kjent med han og få spilt inn låta vår med en som kan det godt. Så vi fikk utrolig masse tips fra han da, god hjelp med alt av innspilling av piano og vokal og alt mulig. Så tusen takk til han for at han lærer å spille inn hos han. Emil! Ses! Nå skal jeg gå og synge. Hadde. Hallo, Emil! Emil! Hallo! Yes, yes, yes! He's sweaty. These weeks, I'm spaghetti. His woman is sweater. Mom, spaghetti. Try my best to just be me, but it's hard to sing. It's hard to. Det her, det Iver. Det han som vi spiller Lotus. Hei, hei. Og nå må vi bare sjekke at vi blir like gode som Queen. Yes, det viktig. Reference material. Ja, men mye bedre. Ja, det synes jeg var mye bedre. Nei, Freddy, må skjerpe seg. Så det han som masterminden bak alt der. Okay, yeah. Fantastisk. Det veldig kult, faktisk. Bounce han ut i. I dag det den 18. 19. var det blitt, ja. 19, ja. Har vært der så lenge. Det en låt på en dag. Det det, det altså. Bouncing. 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 Og jeg leser nesten ferdig en hel bok. Ja, se. Wow. Tusen hjertelig takk. Det var utrolig, utrolig kult. Takk for å besøke. Yes. Så se oss rundt, før vi tror. Ha det så lenge. Ha det bra. Alessia. Emil. Vi har lagd en sang. Hva feil? Vi har en sang. Vi har en sang. Vi har en sang. Vi har en sang. Nå skal vi gå ut denne døra her. Enda. Og vi har en sang. Gikk inn denne døra. En ekte sang.
kom ut døra med sang. Så der har vi den. Det låta vår som heter Just Be. Og i dag, 1. juni, så kommer den ut på alle strømmetjenester, som for eksempel Spotify, Tidal, Apple Music. Kommer sikkert på TikTok og Instagram etter hvert. Så håper dere har lyst til å stikke inn på Spotify med linken i beskrivelsen og sjekke ut sangen. Vi er veldig fornøyd med hvordan den ble, men vi vil gjerne høre deres tanker om sangen i kommentarfeltet, så gjerne sleng igjen en kommentar. Håper dere liker sangen, folkens. Vi snakkes i neste video. Ha det bra!